Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg har nå kommet meg til Frognerparken, og det blåser litt, og det er mulig hvis det kommer til å regne litt. Så jeg blir beklaget for den blåsingen, men vi får se om vi finner noen kule Pokémoner. Så la oss bare dra på jakt, og så ser vi hva vi finner. Jo da, jeg fant en Jigglypuff, jeg. Eller Jigglypuff. 255 kommer på vi. Det er greit nå. Kaste ballen på første forsøk, noe jeg ikke klarte. Eller, kaste ballen på første forsøk, hva er det jeg sier? Jeg mener andre forsøk, så treffer jeg ballen. Jeg skal skru av lysstyrken slik at den ikke blir svart. Men ja, vi fikk den. Good, good. Og nå blir det å farme litt ettersom jeg evolva. Og da har jeg ikke så veldig mye igjen. Vi har en Krabby. I 98 kommet på vi, sånn er positivt. Vi kaster, eller jeg kaster, så jeg må slutte å si vi, jeg skjønner ikke hvorfor jeg sier det. Uansett, det er en Krab. Jeg fant en Krabby i 98 kommet på vi. Jeg kaster den og treffer den på første forsøk, noe som er positivt. Og klarer vi å få den, så er enda mer positivt. Og det gjorde vi. Gratis candy, gratis XP. Og jeg er også veldig nærme, eller nærme og nærme, men jeg er ikke så langt unna å kunne levele til 26. Så jeg tenker noen par 30.000 til. Det er mye. Nå skal jeg ta litt runde rundt her, og ta litt pokestopp og få litt pokeballer, og så får vi se om vi finner pokemon på vei. Det dukket jo opp en Oddish like før jeg skulle bevege meg. 489. Det er ganske høyt, det. Klarer jeg å kaste den på første forsøk? Skal vi se? Nei, det var litt høyere der, så hadde jeg klart det. Det er også veldig bra det heller, ikke det heller. Skal vi se om jeg klarer å, få den da, og få XP'en og Kenyan. Jeg har en sånn der dårlig karma, som jeg kaller det, er at alt som er over 400 eller 300 pleier jeg oftest å bomme på. Og at den pleier å hoppe ut da. Skal vi se, jeg traff den ganske greit der. Spørs om den hopper ut av pokeballen, noe den oftest pleier å gjøre i, sånn her over 300. Men jeg fikk den, og det er veldig, veldig positivt. Jeg fikk jo en Charmander, 530. Jeg hadde jo en i 600, og jeg evolva den, men det ble ikke så veldig bra ut av den. Jeg fikk ganske grei nok å komme på over, men angrep og sånt var dårlig. Skal vi se om vi klarer å få den på første forsøk. Som mange av dere vet, så er Charmander veldig hissige. Men jeg fikk den, wow, i 530. Det var imponerende. Skal vi sjekke om vi kan ta og gather litt pokeball. Vi fikk tre normale pokeballer. Så nå skal jeg bevege meg. Hatt en Eevee, 632. Jeg kjører som vanlig en Berry, og skal vi bruke en Great Ball? Ja, vi bruker en Great Ball. Klarer jeg å treffe den på første forsøk? Og det gjorde jeg. Super, supert. Nå kommer et spørsmål om jeg klarer å få den på første forsøk da. Kom igjen, kom igjen. Denne gangen så prøver jeg uten Berry. Det er så vanskelig å kaste med tommetotten, men jeg har blitt mye flinkere, synes jeg. Skal vi se, får vi nå 2, 3, og yes! Jeg fikk en til Charmander, 423 kommet over, der slapp jeg ballen. Oi, der bommet jeg skikkelig. Ok, prøv å treffe den lille tingen her, altså den er så søt, liten, nusselig greie. Den gikk i hvert fall inn i pokeballen, så spørs om den vil bli tatt. Noe normalt han ikke vil, men det ser ut som den vil, så det er veldig, veldig bra. Det er så koselig å kjøre rundt i Frognerparken, fordi du møter den enten linseluser, som er utrolig hyggelig å hilse på, eller så treffer du andre Pokémon-spiller eller trener. Så nå tenkte jeg å ta en liten runde rundt Frognerparken for å se om jeg finner noe mer Pokémon. Hvis jeg ikke finner så veldig mye spesielt, så tenkte jeg å avslutte denne her for i dag. Da fant jeg en Kingler i 929 kommet power. Jeg kaster ballen, treffer den på første forsøk, noe som er
bra for min del, fordi jeg ikke så veldig flink til å treffe. Men la oss prøve å bruke Barry, for den hoppet jo ut, noe som ikke så veldig bra. Klarer vi å kaste den på andre forsøk? Ja, nei, litt høyere, så hadde jeg klart det. Skal vi se om vi klarer å få tak i nå. 1, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 3. Jeg ble ut i tvilling, men jeg fikk den i hvert fall. Så Kingler, 900 og... Ganske høy Kingler. Kingler. Ja, vi fant den til Charmander. Denne her er i 399. Så den er jo litt lavere enn jeg har funnet før. Skal jeg sjekke om jeg klarer å... 13, kom igjen. Skal vi se. Klarte å treffe den på... Nei, jeg stopper opp her, tenker jeg, fordi jeg må prøve på å treffe den. Vi kjører Berry, som er en god ting å ha. Kom igjen! Ah! Dodge han! What? Ok, vi prøver igjen. Igjen! Ok, da bruker vi en ultraball. Man klarte å kaste på forsøk på den ultraballen, eller ultraball, som det heter. Spørs om den ikke hopper ut nå, og det gjorde den ikke. Så vi fikk den. Yes! Da fant jeg en Nidoran i 77 kommer på vel, så det var jo ikke verdens største ting da. Men XP er tingen, og nå har jeg brukt to kast, tre kast, og fjerde kastet så treffer jeg. Så la oss håpe at den hopper inn, sånn jeg får cannon, for det er fire candy. Tre for å fange den, en for å transfer den. Så det er godt, og så mener jeg, hvis jeg husker riktig, du også får 100 XP. Så det er ett skritt nærmere 26. Det her, Magic Carp i 133 kommer power, og jeg kjører bare, ja, hva skal jeg si, Berry på den for å bruke Berry, og kaster ballen på første forsøk. Aho! Og på en da, det er spørsmålet. Men, det her blir jo en candy, fordi jeg må ha en som er over 166. Og denne her var i 133. Jingle Puff, Jingle Puff. 3,99, du får kun for 3,99. Neida, vi kaster... Hvorfor skal den hoppe så? Skal hoppe så ekstremt? Jeg vet ikke hvorfor. Men Jingle Puff, vi fikk det, ikke sant? XP! Pikachu, det ser man ikke ofte. Hvorfor ikke jeg da? Ok, den er bare i 36. Så det der burde være en easy, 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 easy. Så vi kaster på første forsøk. Og hopper den ut, så skal jeg ikke spise middag i dag. Å, da blir det middag, yes. Ok, her kommer en ny Charmander. Denne her er i combat power 405. Å nei, nå skal den dodge. Ok, la oss prøve igjen. Den dodge, andre gang dodge. Tredje forsøk bommer jeg på. Fjerde forsøk, vær så snill. Det er ikke noe bear, ikke noe great ball, ikke noe ultra ball. Vær så snill å få den. Ok. Har ikke jeg noe valg enn å bruke Berry på deg? Ja, nei, nå blir jeg glad. Hjerte, hjerte. Og så har jeg ikke noe valg å bruke Ultra Ball. Nei, Great Ball, for jeg har ikke mer Ultra Ball igjen. Skal vi se om du liker min Berry sammen med Great. Nei, det var du ikke glad i. Hva om du bare liker du bare Great Ball da? Uten Berry, det kan være at du ikke liker Berry igjen. Men at du liker Great Ball, ikke sant? Kom igjen. Nei, det gjorde du ikke. Hva om vi gjør... Igjen her kjører vi en ny Berry. Nå begynner vi vanskelig å kaste, for jeg har veldig dårlig grep på telefonen. Sånn. Ok, nå har jeg brukt noen par kast nå. Vær så snill for nå. 1, 2, nei! Ok, vi prøver igjen. Nå begynner jeg å bli litt tom, eller begynner å få mye mindre pokeballer. Så la oss prøve å bruke en Berry. Og vi prøver kast igjen. Denne gangen begynner jeg å få det. Må blåse litt også, begynner å bli kaldt. Kom igjen. Nei. 1, 2, 3. Endelig så fikk jeg en etter mange forsøk. Jeg ser det er en Tentacruel i nærheten her. Jeg er litt usikker hvor. Vi får dra bort til de to stoppene her for å gaudre litt før jeg avslutter. Da tenkte jeg å avslutte denne episoden for i dag. Hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp. Som jeg pleier å si, kommenter ned i kommentarfeltet på ting du lurer på, eller kule Pokémon du har fått. Og hvis du ikke har abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselusene. Så snakkes vi. Ha det bra. Hashtag tommel opp!